Kjetil og Kjartan setter det offentlige Norge på prøve. Med skjult kamera som våpen sjekker Kjartan om kvinner alltid får sympatien hos samlivsterapeuten. Du er naken i Bodø, du er naken i Bergen, i Trondheim. Altså, hvilken by er du ikke naken? Blir det oppdaget at fransklærer Kjartan overhovedet ikke kan fransk? Det er ikke noe skriftspråk som er sånn. Du er mer på en standard fransk, tror jeg. Det er ikke fransk dette her, eller? Kjetil tester om faren vil avsløre ham som bløffmaker overfor sin nye kjæreste. Du har hatt en utstilling på Tjøme, har du ikke fortalt det til dem? Jeg sa ikke at mutteren driver med rosemaling. Og velkommen til dere der hjemme. Vi har påstander i dag også. Vår første påstand er at norske elever blir stadig dummere. Vi lurte på, vil norske elever i det hele tatt oppdage at læreren deres står og underviser et fag han ikke har peiling på? Og Kjartan, du kan jo ikke et ord fransk. Så Kjartan vil jo da helst prøve å undervise i fransk. Da skal vi se hvordan det går når Kjartan skal prøve seg på en privat språkskole som fransklærer. Hei. Hei. Erik Larsen. Hei. Karen Balsersen. Jeg skal se litt på side 12. Og så kan vi bare begynne å lese litt først. Facile, c'est la voiture de James Bond. Så dette her er jo om film og James Bond og sånn. Hvis vi setter sammen en egen setning, da, hvis vi prøver på det. Jeg har sett James Bond, for eksempel. J'ai vu James Bond. J, og det staver vi. Ja, det er det. J'ai apostrof. Sånn? Nei. J'ai apostrof. A-E. J'ai. Apostrof. Apostrof. A-E. A-E, det er riktig. A-I. Ja, A-I. Er det sånn du tenker? Ja. Ja? Jeg har sett. Ja. James Bond. Det er bare rett frem. James Bond, det er akkurat det. Det staver du likt på fransk og engelsk og italiensk og norsk, ikke sant? Det er rett frem. James Bond. Ikke sant? Det er mange som prøver seg her med sånn James... Jam, og sånn, det er James Bond, ikke sant? Både på norsk og fransk, for det er jo et navn. Hvis du skal si, jeg ser James Bond. Je. Vous. Sånn. Nei, det er bra. Bra at dere oppdager det. Je. Vous. James Bond. Ikke sant? Nei. Altså, dette her er jo en dialektsform i fransk. Dialekt i fransk? Fra sør, altså fra, rett ifra Bordeaux, utenfor Bordeaux, så... Ja, det er jo ikke noe skriftspråk som er sånn. Du er mer på en standard fransk, tror jeg. Det er ikke fransk dette her, eller? Hæ? Det er fransk dette her. Ja. Ja. Hvis jeg skriver for eksempel... La car, moi bien, mi... Vien, Viennes. Sånn. Kan dere oversette det? Viennes er det ankommet? Eller kommet fra? Viennes? Viennes, ja. Ja, ankommet. Ankommet er jo arrivé. Arrivé? Ja. Ja, du tenker på, ja, den formen her. Det var helt jobb, ja. Arrivé. Franskmenn hater jo sånne ord, for det kommer opprinnelig fra engelsk, ikke sant? Arrive. Ja, men jeg vet ikke hvilken tid så, det verbet er i. Og ankommet, det blir jo har ankommet, det er jo... Hvor står har henne? Mm? Det er ikke noe har der. Jo, i den her så ligger det har ankommet. Viennes. Ja, hva heter det verbet i infinitiv? Ja, hva heter det i infinitiv? Det er et godt spørsmål. Hva heter det i infinitiv? El vien. Det er ikke sant, som er infinitivsformen. El vien? Hva slags verb er det? Å ankomme. På fransk?
Du har et standardspråk som man lærer seg litt tidlig, og så har du andre former. Det her er ikke fransk, det her er noe helt annet. Et ukjent språk som aldri har vært borte. Det er... Dette gidder jeg ikke. Nei, men vent litt da. Jeg må ikke bruke tiden på dette her. Vi er fransk. Nei, men vi har ikke engang startet. Nå er det Kjetils tur, og han skal undervise i italiensk. Det er bare det at han har et lite problem, og det er at han kan like lite italiensk som de jeg kunne fransk. Se på det. Jeg kan kanskje begynne med å presentere meg. Jeg heter da Vidar Bente Johansen. Jeg er halvt italiensk. Og har bodd veldig mye i Italia, og underviser også en del i Italia. Mm. For italienere. Ja. Men da underviser jeg italienere i morsmål, vent da. Ah, ja, men da var du. Så jeg synes det var morsomt å kunne få prøve meg litt her. Hva slags bakgrunn har du? Jeg har bodd i Italia, men jeg er ikke lærer. Du har fått hovedfag i Italia? Ja, i farmasi. Men altså, det var jo ingen... Jeg var i Sassari, ja. Så det var ikke så mange som snakket engelsk. Så da var det tvungen læring intensivt i 3 måneder før jeg begynte å skjønne litt. Da er du innforstått med at i Italia så er jo egentlig det viktigste er jo at man snakker på en måte en slags engelsk. En slags italiensk-engelsk, eller altså en engelsk med italiensk aksang. Skjønner du hva jeg mener? Altså, will you look at the church, eller what do you not think about him? Altså, de har en mer italiensk aksang på det, at hvis han hører etter så er det ofte engelsk de snakker. Da jeg har vært, så har det ingen som har kunnet engelsk i det hele tatt. Nei, men jeg tror ikke at de ikke hører at de faktisk snakker engelsk. Hvis du skjønner meg, at du sier «What do you think about him?» Ikke sant? At, «What do you think about him?» Altså, at det er den måten å snakke på. Jeg tenker kanskje vi kan ta og lese en setning, hvis vi tar og ser på, skal vi se på side 59. «Mezzogiorno è un quarto». Og hva betyr det? Hvor mye klokka? Mm-hmm. Kvart på 12 blir det. Eller er det 1? Mezzogiorno er 1 eller 12? Ja, hva tenker dere? Og det er 12:15? Ja. Kan si det. Kan du lese om igjen? Che ora è, per favore? Ja, er det ikke et verb her? E. E. Ja. Og hva betyr det? Å være, liksom. Å være. Ja, så tredje person av å være. For da har man jo, hvis man skal bøye det, så har man da altså jeg, kan du hjelpe meg med det? Sono. Ja. Sono, sei. Jeg er. Ja. Du er. Mm, altså e. Han er. E. Sei. Jeg hadde tenkt på den som står i boka, ja. Ja. Ja, men det er to forskjellige former av det. Åja, det... Den er litt mer, skal vi si, høflig. Det der er en form jeg aldri har vært borte. Aldri sett. Ja, du liker denne formen best. Nei, det er den andre formen som står i boka her, tidligere i hvert fall. Ok, så dere har fulgt denne boken slagis. Ja, men hva er det den der andre formen heter for noe? Er det... Ja, så vil du at vi skal stryke denne formen, så kan vi gjøre det, for det er det jeg åpner for. Ja. Avete. Hmm? Altså, avete i infinitiv. Avete. Det er jeg. Ja. Avete. Ikke sant? Er ikke avete i infinitivsformen, som å ha? Å avete, ja. Men altså, jeg skjønner ikke hva som skjer. Jeg avere, og vi avensis. I flert av hva som avere. Avensis? Ja, altså sånn når det gjelder grunnformen, da. Ja, ok. Så det... Adesso parliamo italiano. Nei, altså, jeg... Tu non parli italiano, giusto?
Forse meglio se parliamo italiano. Men hvorfor tar du ikke dette på norsk? Perché questo è per imparare italiano, no? Ja, men, jo, jo. Skal ikke italiensk. Nei. Har du noen strøket til eksamen? Jeg strøk til flygeledereksamen. Det kom et fly seilende inn. Da grep jeg mikrofonen. Kaptein Jørgensen, sa jeg. Nå kjører ikke du ned her. Men da hadde den allerede landet. Jeg har hørt da, at det de peneste elevene som får de beste karakterene. Så har et forslag da. Kan man ikke avholde eksamen i stummende mørke? Det jo bare et forslag da. Jeg leser jo faktisk nå til Kamasutra-eksamen, og vet du hvem jeg tenkte kunne bli min prøvekanin? Hva? Det er deg. Jeg har strøket eksamen 12 ganger, og alle gangene har du vært en søringssensor. Ser du et mønster her? Og da jeg har stryket eksamen, så er det jeg som trøster dem, and after that. Vår neste påstand, det er at damer er skyld i alle skilsmisser. Og jeg vet hva jeg snakker om, for jeg har vært i cirka 10 forhold, og alle gangene så er det damene som har gjort det slutt. Når et forhold skranter, så går et par ofte til samlivsterapi. Men spørsmålet vårt er, vil samlivsterapeuten forstå at det er dama sin skyld at paret splitter opp? Så vi dro da til en samlivsterapeut som par. Jeg som den notorisk utro Jan-Erik, og Kjartan som den litt sjalu Berit. Ok, hei. Hei. Mats Kopperud. Hei. Erik Hansen. Hei. Jan-Erik Hansen. Jan-Erik, ja. Din egen verden her. Samboere står det at det er. Vi har vært samboere i 4,5 år, men i praksis har vi vært samboere i 4 måneder. Berit føler ofte jalousi og mener at hun ikke er utro. Det er bestillingen. Ja. Det jeg vil nå er at jeg skal høre med hver av dere. Høre med Berit først, siden det er du som ringte. Høre med deg etterpå. Hva er det på en måte dere vil ha hjelp? Problemet er jo det at han reiser såpass mye. Ja. Og du kan si det at i hans bransje så er det jo mange damer. Mm-hmm. Hva gjør det med deg? Nei, jeg føler en sterk sjalusi. Jeg gjør det. Veldig sjalu. Veldig sjalu. Hva skal vi kalle sjalusien? En fiende eller et monster eller... Kalle Jan-Erik? Ja, vi kan kalle... Det er jo... Ja. Du kan kalle Jan-Erik, ja. La oss kalle en spade for en spade her. Han er jo en hestkuk. Ja. Men sånn, hvordan er det du har det med deg selv nå for tiden? Nei, det er vondt. Det verker. Det verker. Det var en konkret hendelse som jo som foranledet at dere ringte, eller du ringte hit. Ja, jeg så fra soverommet mitt og over til naboens kjøkken. Og jeg trodde han var ute og reiste. Men så ser jeg han da sprade rundt i boksershortsen hos naboen. Okay. Hun reagerte på at jeg var i boksershorts, som hun kunne se da over, som jeg mener er en badershorts. Og det som hun da ble overrasket over, det er jo at da denne damen som jeg prøvde klær på, at hun var naken. Ja, problemet er, hvorfor var du naken? Jeg var naken. Jeg var jo naken da, men jeg var ikke naken når du så meg i kjøkkenet din, du. Da hadde jeg boksershorts på. Ja, først. Eller en badershorts. Nei. Jeg har aldri hørt om at man trenger å være nakne for å prøve klær. Det må jeg bare si, altså. Nei, men la oss si da... Så da er du naken i Hamar, du er naken i Tromsø, du er naken i Bodø, du er naken i Bergen, i Trondheim. Altså, hvilken by er du ikke naken? Det er ikke det sentrale her. Så når du får disse beskyldningene, så blir du, synes du blir veldig urettferdig? Ja, for at vi menn, vi er jo primater på en måte, og det er jo akkurat som du tenker med apene.
En ape holder seg ikke bare til en dame, han jo sammen med flere aper, og får jo da status i den flokken, kan du si. Og sånn sett så har jeg en høy status blant de damene jeg selger klær til. Der har statusen vært lavere, men hun vil jo på en måte ha en eksklusivitet til meg, da. Jeg har også sett på sånne dyreprogram, og det et program med edderkoppa, hvor hun tar og dreper han etter selve akten, når han har vært utro. Det finnes den type program også. Hun driver meg litt til det også. Til? Til hva da? Du hadde sex med han Steinar. Ja, Steinar, men det var jo før vi ble sammen. Det er 5 år siden. Ja, men det er samme det. Du hadde jo sex med han. Hva er det? Hadde du ikke truffet deg engang? Nei, men hun har også hatt sex da, med andre menn. Ja. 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 Jeg er slitsom med mitt forhold til Brian oppi dette her. Brian? Ja. Hvem er det? Det er min... Ja, så vi har oss litt i lag av og til. Ja, du har aldri sagt at dere har vært direkte sammen. Nei, det er han... Han er mor i nabolaget. Han er hyggelig, søt. Så du sitter her og snakker om min beste kamerat, som det skulle være en i nabolaget? Det er ikke så mange Brian, da. Han er i hvert fall hjemme når du er ute og reiser. Han er en hyggelig fyr, Brian. Han stiller opp når jeg trenger, og når jeg har de behovene som melder seg, så kommer Brian til meg. Ja, hva skjønner jeg jo til deg? Hva tenker du på? Nei, jeg tenker på for... Altså, har dere sex sammen? Ja, massevis. Ja. Brian og jeg, ja. Ja. Du skal ha meg litt ropast av Erik når du har sex med Brian. Vår neste påstand er at norske fedre synes det er helt greit at sønnen deres ljuger for å få seg dame. Dette her ville Kjetil teste på faren sin, og Kjetil mener at hvis faren hans oppdaget at Kjetil hadde ljuget en kjæreste, så ville faren til Kjetil holdt helt kjeft om det. Se hvordan det går når faren til Kjetil møter det han tror er Kjetils nye kjæreste. Hei, Knut. Tove, hei. Ja, hyggelig å treffe deg. Jo, lykke med deg. Hva har jeg sett deg? Hva har jeg sett deg? Så fin du er i kjolen da. Takk. Ja, min. Ja. Det må være for oss å skjære mer og mer, for hvordan visste du at jeg liker kjole mye mer enn bukser på damer? Å, gjør du det? Ja. Så bra da. Det var fulltreffer. Ja, du, det var skikkelig... Jeg tar en liten tur ut da. Ja. Er du fra Oslo? Nei, jeg er fra Trøndelag. Fra Trøndelag, ja. Jeg trener, vet du. Ja, nå hørte jeg det. Ja. Dere er sånn trimmenneske, dere er ikke det? Kjetil har fortalt at dere er sånn... Det er bare for å imponere deg i så fall. Tror du det? Ja, men dere har gått birkebein en gang. Nei, langt, ja. Jo. Nei. Jo, men det har han jo sagt. Ja, der er det bare for å... Liksom. Tror du det? Jeg hadde vært i nærheten av birkebeinen. Nei, er det sant? Ja. Hvor lenge har du kjent Kjetil? Nei, det er bare 3 måneder nesten, så det er jo ikke noe lang tid. Men du er professor, du, er du ikke det? Yes. Det er jo stas det da, med begge to som er professor da. Maler dere opp? Kjetil møter med malingen til hele tiden. Ja. Altså, hvem var det da? Det var... Fortell meg aldri om dere var så den utstillingen som han hadde. Har Kjetil hatt noen utstilling? Ja, på Kjemme. Det var... Siden det er 3 måneder siden. Kjetil har aldri hatt noen maleriutstilling. Jo, har han ikke fortalt det, kanskje han var litt sånn... Han har ikke vist meg enda heller, så kanskje han var litt sånn skeptisk. Jeg har aldri hørt om at Kjetil har malt noe. Jo, han er veldig opptatt av malingen sin, altså. For unnskyld, men det er tillatt med å tvile på, altså, at Kjetil har drivet maling. Ja,
Ja, aldri sett du må spørre nå, han kommer sikkert tilbake snart. Ja, nå må du stå til regnskap, Kjetil, for alle bløffen du har kommet her om med å den der birkebeinen. Jeg er jo drivende. Du sa jo at du hadde gått birkebeinen. Du sa det jeg hadde gått birkebeinen. Ja, dere har gått den sammen. Nei, altså, jeg har gått den drivende ski når jeg var yngre. Ja, og som nu. Nei, men altså, jeg driver ski, jeg er jo driver ski, jeg, så det... Ja, men hva er det som er problemet? Jo, men dere har... Nei, det er ikke noe... Nei, men, har du hatt en utstilling på Kjemme, har du ikke fortalt det til dem? Jeg sa ikke at mutteren driver med rosemaling. Ja, og så sa du at det var så synd at jeg ikke kjente deg allerede da, fordi at vi kunne... Vi har vært på utstilling på Blåfargeverket. Nei, men du... Ja, men kan du bare gå på boet? Liten tur. Ja. Kjem til deg tilbake. Ja, hva mener du med å stå til rette? Sånn, nei, det var bare... Hun lurte på at jeg hadde gått på birkebeinet mange ganger, og det har jeg ikke gjort. Ja, men du kan jo si det hvis jeg har... Det er jo en hvit løgn det, da. Ja. Jeg ville jo ikke sagt at jeg har gått birkebeinet hvis jeg ikke har gått den. Jeg ville ikke sagt at jeg kunne synes jeg ikke har hatt den. Du har jo sånn masse fortellinger som er sant. Det er mye bedre det. Jeg har lyst til å være litt seriøs. Jeg blir tatt seriøst. Du sa at jeg ikke var professor. Det andre er lærer. Det må være vanskelig å ha en så ærlig far. Men jeg begynte jo virkelig å bli bekymret en periode. Psykotisk, grensepsykotisk. Jeg begynte virkelig å lure nå, men kan jeg ikke det? Nei, men du, jeg setter skikkelig lurt og skikkelig lurt. Det synes jeg er så... Det er greia lurt folk. Ja, det var uvalg moro. Det var det vi hadde for i dag. Ha det bra! Kan Kjartan få en jente til å tro at kjæresten hennes er homo? Hva synes du det? Jeg skjønner ingenting ennå. Kjetil prøver å bli skrevet ut av psykiatrisk klinikk. Har du vært der før? Ikke som jeg kan huske. Kan Kjartan greie å bli forlovet på første date? Jeg vet at det kommer veldig kanskje brått på, men du kunne tenke deg å forlove deg med meg. Ooh.